Shakira. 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 Sonja. Dygtig. Flinke. Sådan. Du må gå. Sonja. Charlie. Voiture. Forbi Sauvignon. Åh, flinke! Så flinke du var! Ja, kom man! Nej! Sonja! Flink dig! Kom man! Fri!
Come on now! Yeah! So flinke. Ach, so gut. Komm mit. Flinke. Hier weiter. Nein. Hey! Sonja! Komm an! Flinke Sonja! Gå om vei du, det bra! Så hundene ikke noe å jakte på. Selv om de helt espo. Nej. Bra. Sonja. Sonja. Bra. Kom an. Flinke jente. Ja, kom an. Ej, så flinke. Kom an, fri. Ja, gå bak. Ikke rør. Flinke. Dyktig. Ikke rør. Bra, Sonja. Flinke. Kom an. Kom. Kom an. Sonja. Flinke jente. Ikke rør. Ja, så flink. Å, så flink. Flinke! Kom da! Sonja, kom da! Så flink jente! Ikke rør, ikke rør hønene. Ja! Kom an! Kom! Ikke rør. Bra! Bra! Går du ikke på isen? Hæ? Går du ikke på isen? Kom igjen! Kom! Ikke rør! Sonja! Ja. Bra! Flinke! Kom igjen!
er det flinke, Sonja. Det er bare Charlie og de andre. Hier auch ein Nüpp-Halsbord.